Her ser vi muring med 25 cm leka isoblokk. Første skift er murt opp på såleblokkene. Laftestrimmel er lagt opp på isolasjonen, og mørtel legges ut. Neste skift settes opp på. Det vatres nøyaktig i begge retninger, og blokkene finjusteres på plass. Hjørnene må loddes nøyaktig. Merk at det benyttes egne hjørneblokker i hjørnene for å unngå at du får synlig isolasjon. Dette gjør muren lettere å overflatebehandle når du kommer så langt. Nye skift legges ut i hjørnene. Mørtel legges ut med murskje. Her plasseres muresnoren som skal hjelpe deg å holde retningen. Fugearmeringen legges i hjørnene. Armeringen er kappet på det ene beinet og brettet i vinkel. Laftestrimmel legges på plass, og ny hjørneblokk legges opp. Muresnoren flyttes et skift opp. Og slik er det bare å fortsette i hjørnene. Finjustering. Mørtelutlegging med murskje. Vatring. Og mer finjustering.